Hei folkens, og velkommen til det videoet her på min kanal. I dag så blir det litt kjapp. Vi vet mye av seg kjapp med meg. Det er så sykt lenge siden jeg har hatt det, som dere vet. Ja. Så det er bare, ja, det blir, jeg går innom for eksempel Kubus, Kapal og noen andre butikker til og med. Og slutten av videoen så skal vi se en liten ting jeg kjøpte meg faktisk, som dere kommer til å se. En veldig bra som jeg har trengt. Veldig, veldig, veldig lenge, og noen andre produkter skal vise dere at jeg har kjøpt. Eller jeg kjøpte egentlig i dag, men jeg filmet egentlig videoen i går. Men det passer perfekt til å bare ha det her i denne videoen her. Så hvis du vil se hva som jeg fant i butikker og sånt, det er sommer. Jeg tenkte neste gang så blir det høst. Da finner jeg noe når det er høst. Ja, så hvis du lurer på hva som jeg fant, så er det bare å følge med videre og bare fortsette å se på. Og da kan jeg kjøre videoen. Let's go! På Kubus så fant jeg bare dette blazer her, hvit basic hvit blazer, fant det bare her, det er ene ting jeg likte egentlig, i størrelse 34, det er veldig fint, men om jeg hadde tatt det, ja det passet til denne buksa fra Gina som jeg hadde tatt det, men jeg skal bare vise dere, jeg hadde tatt det sånn super for bak, skikkelig fint, så jeg hadde tatt det hvis jeg, men ja, dette er altså ikke shop i dag, så dere vet det, men den er super fin. Hvis den koster, men jeg kan sjekke snart. Den blazeren her koster av 600, så er det veldig dyr blazer, men om det er verdt det? Nei, jeg synes ikke det er verdt det. Vi får billigere blazer. Så ja, vi får se i en annen butikk nå. Så jeg fant en skjorte her. Helt nydelig. Jeg fant en skjorte her. Denne skjorten er helt fantastisk. Også, oh my god, det er så fin. Vår skjorte også. Og høstskjorte. Skikkelig fin. Den koster 900. Pakka par. Ja, to plagg til. Neste antrekk er dette her. Skikkelig fint. Skikkelig fint. Toppen er med sin buksa fin. Fordi beige antrekk. Så grensa her koster 300, og buksa er 500, men det er 70% salg, så det er veldig mye. Så jeg tror ikke det er, men favoritt buksa. Skikkelig fin. Amazing. Altså, det andre ikke er perfekt, fordi den veske er perfekt. Så, den veska fra Monki som er perfekt, disse her fra Kapal, helt amazing. Sykt fine.
har jeg tatt på meg antrekk. Den skjorten her perfekt. Skikkelig fin antrekk. Den toppen så syk fin. Den syk fin. Den skjorten her. Det var ikke min stil, men skikkelig fin. Hyggelig. Oi. Favorittskjorten min. Jeg fant perfekte veske faktisk på din antrekk. Men jeg skal se på andre vesker. Så vi ser om jeg finner en annen veske. Først på Bermuda. Men vet du, jeg må ha en veske i hvert fall. En stor veske, for det mangler jeg veldig, veldig mye på skolen. Denne shortsen, hvor mye koster den? 400. Fint, men kanskje så kjøper jeg en annen dag. Men, herregud, så fin short. Det litt som style shorts. Det varmt her. Det lå jeg der. Som dere sa, så fant jeg en del ting, eller ikke en del ting, enn noen ting. For eksempel på Kube så fant jeg veldig fin blazer, men jeg føler at eller den var veldig fin, men var hvit, og jeg er veldig lett å søle, ikke sant? Så hvis den hadde vært svart, så hadde det vært veldig fin, men prisen var litt sånn skummelt. 600 for en blazer, det vil jeg ikke bruke penger på, og jeg føler ikke kvaliteten var så god egentlig. For 600 kroner, hvis den kostet 200 eller 300, så hadde jeg kanskje kjøpt den, men for 600... Nei, for 600 så hadde jeg ikke kjøpt den da. Men en veldig fin blazer, svart, jeg hadde ikke gjort noe med hvit blazer, for jeg hadde uansett sølt med en gang på den, og det var det bare kostet penger, men det la seg veldig fint på og sånt. Og blazer, det var litt baggy da, som dere vet, så hvis dere vil ha, eller den der var litt baggy, så hvis du vil ha sånne stram blazer, som jeg ikke vil ha i hvert fall, ikke jeg, så gå ned en størrelse. Det er en vanlig 2-1, ja. Og så var vi da på Kapal, vi var faktisk bare, eller lompa, ja, i tre butikker, så er det bare det. Kapal, jeg fant en dritfin sånn grønn mildskjole. Er det mildskjole? Ja, noe sånt. Og den var så dritfin, jeg har hørt at Kaja Maria på YouTube, ja, hun snakket veldig om den skjolen, jeg ville bare prøve den ut, og den så lekker ut, 900 kroner. Om jeg hadde... Kanskje ikke for 900 kroner, men hvis det hadde vært på salg, for 50% salg eller noe sånt, 50% salg, så hadde jeg kjøpt den absolutt, men for full pris, det er ikke verdt det. Det var en veldig fin lang kjole, så den er perfekt på høsten, på våren, og egentlig det. Og så likte den veldig godt, den kjolen der. Den la seg skikkelig fin på, og jeg bare elsker den kjolen veldig godt. Men for 900 for en kjole på den her, jeg hadde kjøpt den hele på salg. Og så siste butikken vi går innom da, det var Gina Tricot. Altså, vet du hva? Jeg finner alltid noe på Gina Tricot. Uansett, jeg finner alltid noe på Gina Tricot. Det er sant. Jeg finner alltid noe på Gina. Og jeg fant en ting som jeg kjøpte faktisk i dag, men jeg tenkte jeg bare viste dere i denne vloggen. Denne videoen her snart, og noen andre produkter. Så dere så, jeg fant masse fine ting. En kjole, en shorts. Ja, hva var det mer? En topp. Den kose dressen, det var så sykt mye. Som jeg fant, og jeg vil faktisk anbefale Gina skikkelig mye, så hvis du leter eller veldig fine sommerklær, egentlig fine sånne veldig sånn fashionista-klær, så har Gina veldig mye bra trendy klær da. Så hvis du, jeg vil anbefale de. Jeg vil faktisk anbefale Dini bukse, mamma dinsen buksene til Gina er helt, de er, altså vet du hva? Nå kan du bare kjøpe bukse på Gina, for de er helt fantastiske. Bukse på Gina er helt fantastiske. Mine absolutt favorittbukser er fra Gina og Bershka. Bershka er ikke Norge. Så da kan jeg bare kjøpe bukser nå på Gina. Det kan jeg finne noen andre bukser, men jeg hørte at mitt på sine bukser er ikke bra. Altså, jeg prøvde en bukse fra... jeg har ikke sant bukse fra mitt på Gina. Jeg prøvde en small. Jeg fikk den ikke på vannet, og jeg er egentlig ikke sånn. Jeg er liten i midjen, og jeg måtte sikkert kjøpe en medium. Men jeg liker ikke noe samme så jævlig stramme bukser. Sånne løse bukser ikke. Så det var egentlig de butikkene jeg var oppe med. Det var veldig fine klær, det vil jeg si. Så hvis du leter etter fine kjoler, så vil jeg anbefale å få innom Kapal og Gina. På Kube så fant jeg ikke noen spesielle kjoler egentlig. Så på Kapal og på Gina burde dere i hvert fall gå innom og kjøpe sommerkjoler. Eller egentlig bare kjoler da. Så er det litt å... Litt rotet er jo bakgrunn, men jeg skal rydde snart når jeg skal filme en helt ærlig video for å filme det for noen år siden, men så ble jeg ikke fornøyd. Men jeg tenkte å vise hva jeg kjøpte i denne videoen her, Shopping for Me. I dag. Men jeg tenkte å vise denne vloggen her, eller videoen. Hvorfor kaller jeg den vlogg? Det er jeg veldig på. Ja, men som sa så fant jeg en perfekt ting på Gina, og den var veske. Og denne skal her, den viste jeg faktisk en vlogg.
bursdag og vloggen min, så blir ferdig med venninnen mine. Den er bare, vet ikke om dere ser den. Men sånn ser Vestla ut. Den er veldig svær. Jeg tenker, ja, dere ser den svær. Jeg får veldig mye plass oppi den. Og jeg følte den Vestla var perfekt for meg. Den er helt fantastisk da. Ja, for eksempel hvis jeg har veldig lite far den dagen, eller ikke så jævlig mye bøker. Hvis jeg tar med, så kan jeg egentlig bruke den her, tenkte jeg. Men hvis jeg har litt veldig tungt, så tenkte jeg bruke bare en annen veske da. Det er det jeg. Og den er perfekt reiseveske, føler jeg. Så nå har jeg satt i Polen i høsturen, som jeg sannsynligvis. Så jeg bruker den som håndbagasje. For å få plass i alt mulig ting, og bare... Ja, nei, jeg bare elsker den beste der. Og så var jeg innom Normal og kjøpte meg en rens fra Neutrogena. Ja, jeg klarte å si det faktisk. Neutrogena. Refreshingly Clear Facial Wash. Med rose, pink, grapefruit og vitamin C. Og vet du hva? Det lukter seriøst grapefruit. Det lukter helt fantastisk. Det lukter så godt. Dette er oil-free, så hvis du kanskje har A-station. Som vipper, ikke sant, så er det kanskje, ja, for man skal bruke oljefri produkter, så kanskje den er perfekt da, hvem vet. Det er forblemisk problem skin, og jeg har noen av mine her, så den er perfekt. Så, ja, jeg tenkte bare teste ut faktisk den litt i dag, og så oppdater i en vlogg, eller en vlogg egentlig. Jeg er skikkelig god, ja, jeg har ikke testet den, men jeg blir faktisk influenset av Beauty Secrets på Snap av Ida, så vlogger på torsdager. Det ble litt influenset, og jeg bare, hun har snakket så mye bra om det produktet, så hvorfor ikke? Og så trengte ny tone fra Cosmica, altså på Spotlight sin serie. Det er Daily Perfect Tone, den trengte bare ny toner, og jeg mangler generelt en toner da. Så dette er produktet jeg kjøpte egentlig i dag. Det var egentlig produktene, og så kjøpte jeg bare noen ballonger. Noen bare ballonger på Nille til bursdag min, for om få dager så sterkere bursdag min. Men når jeg ser videoen her, så er farlig bursdag min. Det er en og sikkert bare. Jeg vil ha en til gul, mens jeg får bare av sølv da. Det går fint. Og så kjøpte jeg bare lys, som står en og sikkert, som er 16 år. Sånn er det så fant jeg en ting og tang. Jeg kjøpte en fortsatt med en veske her fra Gina Trykka, som jeg kommer til å reise med til Lofoten faktisk. Når jeg ser videoen her, så er jeg Lofoten mest sannsynligvis. Og så har jeg det, mest sannsynlig så har det kommet på meg video, så hvis jeg ikke har sett den, så er det på min kanal. Da viser jeg hva jeg har oppi den veske her til Lofoten da. Jeg føler jeg har fått mye plass. Jeg tror jeg kan faktisk ha med meg når jeg står på overnatting bare den her, for jeg får veldig plass i det faktisk. Egentlig. Så når jeg står på overnatting, så skal jeg faktisk bare ha med meg den veske her, for den er så stor, på en måte en shopper, som man, ja, ikke sant. Men jeg skal selvfølgelig oppdatere denne redsen her, men dere, og med den tonen her, folkens, den tonen her er helt fantastisk god. Men, som dere så fant jeg noe, så hvis du leter i noen sommerskjoler eller noe sånt, så har vi faktisk anbefalt å gå innom Genotrykk og Kapal. Jeg fant ikke veldig fine sommerskjoler på Kubus, men... Ja, vi får se neste sesong, altså høst. Jeg tenkte å ha sånn shopping, ikke hver måned for å ha det før, men jeg tenkte bare sånn sesong, for eksempel sommer, vinter, høst og vår. Ja, så neste sesong video blir da i høsten. Ish. Så ja, da hopper litt i videoen, da stort tommel opp. Abonner på kanalen min, og ja, kommenter under, selvfølgelig. Video kommer i hvert fall på tirsdag og søndag. Det kan hende noen dager så blir ekstra videoer. Og da er det lurt å trykke på bjella under abonner-knappen. Og så vil jeg bare si her at jeg er faktisk en fastlogger på Beauty Girls. Skriv en snap her et sted, hva det heter, så er det. Men jeg er fast der nå, på tirsdager er det vel. Onsdager så vlogger jeg der da, så det er bare å følge meg på onsdag. På onsdag så vlogger jeg der da, så det er bare, jeg bare følger med hva som skjer der, hva jeg gjør. Så blir det faktisk blåst da. Jeg sa det i en vlogg nå, men jeg kommer med denne, så bare følg dem der. Eller følg oss der da. Og så står alle mine sosiale med under kommentarfeltet og sånt. Og vi har veldig nærmere 200 abonnenter, så bare abonner på min kanal. Og tusen takk for så sykt god respons på mine siste videoer. Men da snakkes vi i neste video.